Velkommen i den Herre Jesu Kristi navn. Det går imot påske, og det kom til meg noe i dag, så jeg fikk lyst til å dele med dere. Skal vi be litt sammen først. Kjære, trofaste, himmelske far, vi ber om en god stund, så vi kan ta med oss det som du vil vi skal si. Kunne du holde borte det som vil øyelegge og stenge, og holde borte sjelefienden, slik at vi kan få høre ordet ditt. I Jesu navn. Amen. Det går imot påske. Påske er et ord som betyr forbigang. Det er til minne om straffeengelen som gikk forbi de israelittiske hus i Egypten, der blodet var strøyen på dørstolpene og på det øverste dørtre. Påske. Forbigang. Nå er det slik at vi disse dagene skal minnes spesielt det som skjedde med Jesus. Men så er det også slik at de som har fulgt Jesus og trutt på han, ned gjennom historien, de fikk også oppleve trengsler for evangeliets skyld. I Romerriket så ble det en svære forfølgelse imot de kristne. Og en skal huske på det at de kristne ble ikke kastet for løven i Rom for det at de ba til Jesus. Det var så mange guder, og om det var noen som ba til en annen gud, det brydde ikke folk så mye om. Men det som var det spesielle, det var dette kristne, de ville ikke be og offre til keiseren. Et ja til Jesus, det betydde et nei til avgudsdyrkelsen. Og derfor så ble de forfulgte. De skilte seg ut på den måten der. Nå er det slik at forfølgelse av kristne mennesker, det har vært i alle generasjoner, i mange land det. Og så kom jeg til å tenke på noe som skjedde en annen påske. Det var i Romania. Da sa det en del kristne mennesker fengslet der. Det var under kommunisttiden. Og kommunismen, det er en fæl ideologi. Antikristelig. Og den er såkalt totalitær. Det vil si at den griper inn i alle felt i livet og bestemmer over deg hva du skal gjøre og hva du ikke skal gjøre. Alt som står i veien, det skal ryddes vekk. Er det noen personer som stritter imot, så skal de elimineres, sendes i fengsel og det som verre. Der foregår en indoktrinering av folket, slik at de som er reserverte og ikke vil være med på alt, de blir skubbet til sides i en eller annen måte. Og kommunismen, den har hatt sine disipler i Norge også. Det fæleste av alt, jeg var på en kristen viken den gang. Det var et skolelag i Stavanger som arrangerte denne vikenden. Og så hadde de spurt meg om å komme og være med dem, og det var jeg. Og der var det noen såkalte kristne sosialister, som var svært grepne av, i grunn kommunisme nå kanskje. Kristen ungdom såkalt. Så spurte jeg den ene der da, men hva sier du når du hører det at Mao Zedong har kanskje tatt liv av 20 millioner mennesker. Vet du hva han svarte? 20 millioner er ikke mye i Kina, det. Det er totalitære. Det som ikke passer inn
Ja, men det er noen som er imot. Det er 100 som er imot. Ja, få de vekk. Ja, men det er 1000 som er imot. Ja, få de vekk. Det er 1 million som ikke vil. Ja, få de vekk. Klask de ned som flue. Det er kommunismen. Det er det totalitære. De er kommet til at Mao sitt regime er skyldige i at ca. 50 millioner mennesker døde. Bevisst tok han livet av 20-30 millioner bønder som ikke passet inn i systemet. Det er totalitære. Og det er klart det at oppi dette så var det også en mengde kristne mennesker. Hvor skulle de gjøre seg av? Vi har hatt revolusjon i Etiopia. Nå er det mindre med det. Men det var en periode at der ble drevet nok så mye indoktrinering rundt forbi. Og bøndene og folk i en landsby, de ble trommet sammen tidlig om morgenen. Så kom det da utsendinger fra regjeringen som skulle lære dem opp i kommunisme. Og det som skjedde, det var det at de skulle sitte i en ring, og så skulle alle knytte hånda, og så skulle de rope, revolusjonen står overalt, revolusjonen står overalt. Men der satt det noen kristne. Kunne de være med på det? Skulle de ofre til keiseren? Slik så det var spørsmål om. Nei, de kunne ikke det, for det er Gud som står overalt for en kristen. Han er først, og han er sist. Og det som skjedde da, det var det at det var mange kristne i Etiopia som havna i fengsel. Mange kom ikke ut i livet. Og dette har vært lagnaden for mange kristne rundt forbi i hele verden. Nå kan vi tenke også på den muslimske verden, for den har også tegn på totalitært regime, visse plasser. Nå har store deler av kommunismen brutt sammen, selv om det ser det nok så mye igjen til noen folk da. Men resultatet er ikke godt. Og Marit Christensen, som var reporter i Moskva, i NRK, hun sa det på radio en dag, at når kommunisterne kom til makten i Russland, så fjernet de altså etter kristendomsundervisning i skolene. For det var noe som reiste seg imot det totalitære. De tok vekk kristendomsundervisning, sa hun. Og resultatet er blitt et folk der alle lyger, og alle stjeler og alle driver hor. De er mist ankerfeste. Stakkars folk. Stakkars folk. Det var det som skjedde i et rumensk fengsel en gang jeg kom til å tenke på. Det var i en påske. Og der sa det en gruppe med kristne mennesker i dette fengselet. Og de hadde opplevd det at fangevokterne utviste spesielle grusomhet ved de kristne høgtidene. Og i denne påsken så frykta de også det, og så ble de enige om de skulle be til Gud om de kunne slippe å få makk i maten, for det var vanligt. Og det ble den mest fryktelige påske som de hadde hatt. Fangevokterne tog, ja det er mest ikke råd å fortelle. Fangevokterne tog en fange som var død. Hvem måte han var død på, det vet jeg, men han var død. Så hengde de han opp på et kors. Inne i et rom. Så plasserte de en tønne med
ekskrementer framfor korset. Og så tvang de kristne på en nattverd med det som var i tønner. Det er så vidt en kan si det høyt. Og du, hvor lite vi har prøvd. Og hvor lite vi har prøvd. Det er Richard Wurmbrandt også som forteller dette. Han ble kjøpt ut fra rumensk fengsel. Det er såpass lenge siden nå at det går vel an å si det. Det var Israels misjon og misjonssambandet som kjøpte han ut. Det er det ikke mange som vet det, kanskje. Men han sa det, Richard Wurmbrandt, og det synes jeg er så utrolig. Han hadde mest ikke møtt så glade kristne noen plass i Vesten som han hadde møtt i fengsel og i Romania. Det var gleden over å få lia for Jesu navns skyld. Og det sier Jesus noe om. Han sier det at den dag de forfølger dere og kaster navnet sitt dere bort som noe vondt, så må det hoppe av fryd, sier han. Jeg husker en dag hjemme for mange, mange år siden. Gutten vår, han er snart 50 år. Han kjører buss på Bryne til Sola, til flyplassen. Han var lærer med leie, så han begynte som bussjåfør. Men han var ganske liten, så kom han inn en dag hjemme og var litt leie. Det var noen som hadde sagt det til han, at dere er slik Jesus folk dere. Og så var han litt betuttet når han kom inn. Synes det var trist. Jeg tog gutten for meg, og så sier jeg det til han. Det er det fineste som er blitt sagt om oss noen gang. Du må glede deg over det. Tenk å bli kalt Jesus folk. Bli kalt det av verden. Ja, det er stort det. Jeg husker for mange år siden jeg var forsamlingsleder i Salem i Bergen. Da hadde vi et formiddagstreff en gang, og da kom en del folk fra landet også inn og var med på dette. Og så var det en spesiell kar. Han var en eldre mann, og var flink å snakke for seg, men så grep han ord, og så fortalte han det, at han hadde kommet inn til Bergen en dag, og så gikk han i gaten og kom på det at han måtte få seg noe mat. Og han gikk også lette etter en restaurant. Og så så han en dør der han tenkte, der ser det ut som en restaurant. Og det som han ramlet inn i, det var en ølkjapp, en pub. Og han forstod det straks, han hadde gitt feil. Men det var det en mann inne i kjappet også forstod. Da han kom inn døra, denne gamle eldre mann, da var der en i kjapp, og så reiste seg opp, og så ropte han ut mot døra, «Pell deg ut! Du hører ikke til her!» Og han sa, «Jeg tusla meg ut, og de orda gjorde meg beinfram godt. Du hører ikke til her. Du hører til Guds rike.» Og det er veldig bevisst for oss det. Og så må vi være glade for at Jesus også har etterledet seg et eksempel med feire deg i påsken, hva han gjorde for oss. Men han etterled oss et eksempel, står det skrevet. Han trua ikke når han lei, men han overlot det til Gud som dømmer rettferdigt. Tenk, der står det. Han trua ikke når han lei, men overlot det til Gud som dømmer rettferdigt. Det er to bønner som Jesus ba, så jeg må si griper meg mye, eller burde gripe meg enda mer. Det er det som han sa i Getsemane, ikke som jeg vil, bare som du vil.
Ikke som jeg vil, bare som du vil. Og det burde være en ledestjerne også for oss i vårt liv. Og si det. Det er ikke alltid så lett når sykdom og ulykke kommer til mennesket og blir enige med Gud. Og jeg skal villig innrømme det at det skal ikke stå så mye på, som jeg sier, for det at jeg må be til Gud om bevarelse, at han ikke må føre oss i fristelse, og at han må prøve føre oss, at det må komme legedom og helbredelse og borte ved slik. Jeg er snarere til klage, jeg er nok det. Men det var en fransk filosof. Han hette Blaise Pascal. Jeg tror nok lektor Johan i Holm har hørt om han. Han var katolikk, men så gjorde han en stor oppdagelse. Han oppdagte det at mennesket blir frelst ved tro, ikke ved gjerninga. Og han ba ei merkelig bønn en gang. Jeg vet ikke om jeg våger til å ta det i min munn og gjøre det til mitt. Men jeg har tenkt på det. Han sier det slik om bønn. Jeg ber ikke om helse eller sykdom. Korkje om liv eller død. Men at Gud må bruke min helse og min sykdom til ære for seg og frelse for meg. Du, Gud, vet best hva som gagner. Du er Herre og hersker. Gir med meg så du vil. Gi eller ta. Gi bare min vilje til din. Jeg vet bare en ting, at det er godt å lye deg og vondt å gjøre deg imot. Eller så vet jeg ikke hva som er godt eller vondt i noen ting. Våger vi å være med på det? Det er en ting som er vondt, og det er til å gjøre imot Gud. Det er en ting som er godt, og det er til å følge han. Den andre bønnen også, jeg tykker, som Jesus ba, det er langt over min fatteevne. Du ser de brutale soldaterne. Jeg har lurt på forresten hva slags folk det var. Hvor kom de ifra? Det var ikke jøder. Vi vet om en flokk som ble kalt den italienske, som bodde i Caesarea. En garnison der. Og soldater i det romerske riket, de kom vel ifra alle kanter. Det kunne ha vært germanere, det kunne vært tyskere som var med på dette. Vi vet ikke det. Men disse brutale folk som har fått dette fryktelige oppdrag og naglet han til et kors, så sier Jesus det, Herre, forlat deg, de vet ikke hva de gjør. Kan du tenke deg å be slikt i slik en stund? Når bare vondskap er rundt forbi. Når Herodes har flirt og lett, og soldaterne har hånt han, Peter har fornekt han, Judas er forrådt han, og Gud har forlatt han. Herre, forlat deg, de vet ikke hva de gjør. Og jeg tror det at det er viktig for oss av og til å tenke oss litt om hvordan vi reagerer. Og så tenke oss slik, hvordan skal vi leve? Skal vi prøve å være like Jesus i hans gjerning? Og der står skrevet det at la dette sinn være i dere som var i Kristus. Han som ikke hilt det for et rov å være gudlik, altså han så ikke på det som en noe som han hadde stålet til seg en rettighet. Nei, det var slik
Han hilte ikke for et rov å være Gud lik. Han var det, men han ga avkall på det og tog en tjenerskikkelse på seg. Og tjenerskikkelsen, den finner du også i påsken, der han tager vaskefatet og vasker disiplene sine føtter. Aldri i verden, sier Peter, skal du vaske mine føtter. Det var så hinsides alt som det gikk an å tenke. Men dette ligger i Jesu etterfølgelse, det følger etter han. Det var de tankene som jeg hadde lyst til å dele med dere i kveld. Det kom litt hulter til bulter, eller bulter til hulter, men det var liksom litt av det som jeg har tenkt på. Jeg spurte han Arn Taksdal om ikke han kan fortelle litt om en fantastisk fine åger som er nede i Heidom. Så han nevnte i går, og det har jeg spurt han om, og han sa at hvis du spør meg offentlig om det, så skal jeg gjøre det, sa han. Og nå er det her med gjort. Ja. Men du har en sang som jeg kan synge i lag. Du tager trekspillet ditt.